Som ledare I Rakkestad viltnämnd så är det ju att vara med och förvalta vilt I kommunen och en del uppdrag I förhåll till lovverket och det med påkörslar bland annat och kommunen är förpliktad att ha ett system på det och en hel del sånt ting men det har blivit lätt förändrat det har varit jobben min I viltnämnden eller viltnämndjobben I helt av för att det har blivit lagt mer på grunnägarna speciellt det med hjortviltförvaltning älgen och det och detta här har förändrats så nog på den tiden jag har varit ledare så har jag och för en del år tillbaka så drev vi med småvilt och rådjur och som tog och älg då gå ut älgkvoter men nu idag så är det bäver, gaupe, ulv och vildsvin har vi fått. Selv om det inte är så mycket så det har förändrat sig på en del år. Det är 23 älglag. Och vi regnar att det är 550 älgjägare sån plus minus när älgjakten startar. Det är ju sånt som har blivit nu så har det blivit en del mer damer då. Det var ju helt uhört för en del år tillbaka. Nu är det för det är många damer som jagar I Rakkestad. Många damer som tar jägerpröva. Ja, det tar jägerpröva. Den kan du väl börja med när du är 14 år. Börja ta pröva. Och det I Rakkestad så är det jägare och fiskeföreningen som har ett kurs I vart år. Och du då får jägerpröva och då får ordna dig en jakträtt och är du inte gammal nog så måste du sitta sammen med någon vuxen som har fått pröva en stund och då är det gått igång kan du säga. Si. Ja, jeg skjøt meg første elv når jeg var ja, for 18 år siden. Så jeg har jakta elg litt over 18 år, ja da. Og rådyr har jeg jo jakta ja, siden jeg var 16, så det har blitt noen rådyr, ikke så mange elg. Det kanskje oppi 6-7 elg. Jeg jegerprøva I 94, og skjøt I 3 elg, og så ikke så ille mange rådyr, men jeg ikke så veldig aktiv der heller. Det liksom elgjakta. Jeg har vært med pappa I skauen siden jeg var liten og syntes det var spennende. Så jeg var den første jenta på Solbekket som skjøt elg. Men nå vi to fast, så ja, det bra vi har blitt flere. Jegerprøva kan hvem som helst da. Da det en kurs om det 4 teoretiske kvelder, og så må du ut på banen og skyte med hagle. Og så det en avsluttende prøve og så om du består eller ikke der. Men når du skal på elgjakt, så må du også ta elgprøver hvor du må skyte 5, treffe 5 av 5 I blinken. Og vi har da fått en linjeklepprevire, ulverevire, som da en del I Rakkestad og en del I Halden og marker. Armark. Og I den forbindelse så har jeg jo engasjert med noe sporing og tar imot meldinger fra folk. Og det med å oppfordre å ringe hos rovviltkontakten eller viltansvarlig kommunen da. Det jo det som jeg har sagt med at rovdyr har kommet inn da. Og bevern, det vel den største. Og det har jo, da blir det som litt mindre rovdyr da, men det vanskelig å telle. Og småvilt, sånn som harajakt, det jo nesten ikke harajegere igjen. Det en utdøende rase. For nå har det blitt sånn så yngre jegere nå, de er veldig sosiale, de vil jakte sammen. Og da det rådyrjakt det som går og gjelder. Mens den gamle gode harajegeren, han satt alene I timesvis borte I skauen og kanskje ikke skjedde noen ting på en dagvis, men de det mer eller slutt på. Jakt har blitt mer sosial enn det var, og samarbeidet har blitt mye bedre over tid mellom grunneier og det tilbake til det at det en del av ansvaret blitt lagt over på grunneierne, og da samarbeidet blitt bedre. Så det sitter ikke sånn bortover, og det min hara, det min. Jeg vet mer lutt på.
da hadde vi egentlig hestene på utegang, men så hadde det regnet sånn, så jeg hadde satt de inn natta før, så skulle jeg tidlig opp. Så jeg ut og slapp ut hestene, og så gikk jeg opp for å vekke ungene, og så gikk jeg opp I andre etasje, og så tittet jeg ut gjennom vinduet fra soverommet til guttene, og så ser jeg da at nede mellom stabburet og loven, der sto Per Ulf og tittet 20 meter unna hestene, med fokus på hestene. Men så sier jeg det til ungene, og de, så fort har vel de aldri skvettet opp av senga, og jeg... Ned og røsker til meg et kamera ut på tunet. Tenker ikke på at det kanskje ikke så lurt å gå nærmere rovdyr, men her skal vi ha tett bildet godt innpå. Det dårlig fokus på kamera, men så hadde jeg tatt med meg det kamera som det ikke var batterier I. Og ulven sto der. Så jeg var 3 meter unna og begynte å banne over at jeg ikke fikk kamera til å virke. Ungene kom løpende bakfra, da gikk den. Og ikke noe sånn ordentlig løping, panisk hjelp. Jeg blir jaget. Det var sånn tusle, pent traving ned mot bekken, et par hundre meter unna. Der ble den stående og se på oss. Og så tok jeg hestene ganske fort inn. Siden har vi ikke sett den I dagslys da. Ellers har vi hatt den her hvor vi står også. På nattestid. Bilen stod parkert der hvor det flekk. Og vi skulle ha, og da stod den mellom hundegården og der hvor bilen har stått. Løp ganske fort når noen plutselig kom ut innifra da. Det kanskje ikke så rart. Men den her. Jo, nei, vi har jo bedt om å få skoleskyss ned på tunet, nettopp fordi at ulven så nærgående. Og vi, hele fjor så hadde vi jo ulvemarkeringer langs med gårdsveien, som sånn cirka 1,5 kilometer opp til der hvor det offentlig vei og avhenting med skoledrosje. Fordi at når ulven så lite sky at den ikke går unna meg på 3 meters avstand fullt dagslys, da går den ikke unna for en liten spjæling på 30 kilo som kommer alene fra skoledrosje heller. Oppføre deg, høvdingen. Det er jo tilbud, et veldig godt tilbud til innbyggerne I Rakkestad, at alle I Rakkestad får stort sett småvilt, eller jaktkort på rådyr og småvilt. Det sånn har det vært. For å få fylle opp, så det utenbygds som kommer inn. Vi ikke klarer å få fylle opp, for det jo en viss inntekt for kommuneskapen, det med jakt også. Jakt har blitt mer og mer en insekt, selv om den ikke så veldig utbredd I Rakkestad, så det en del utleie til rådyrjakt. Men det jo andre steder som jakta har en vesentlig del av inntekten på skavannet bortover. Jakta I Rakkestad egentlig veldig godt organisert, og det mulighet til å få jakta her, for den som vil det. Vi en gjeng på 7 mann fra Fredrikstad da, som leier jakta her inne, og vi har blitt veldig glad I Rakkestad, I naturnær og vilte. Vi vel på litt sånn ymse nivå når det gjelder jakt. Noen veldig ivrige, og noen litt mer bedagelige til det. Så, ja, det vel andre gangen du her I år, og det bitte lille julaften. Det tredje gangen, kanskje. Nei, men det noe så. Vi folk som kjenner hverandre fra jakt- og fiskemiljø I Fredrikstad, da. Det mest rådyrjakt det går på, men også beverjakt og småviltjakt. Både her rundt Gjørstadgård og oppe på Skrabberud. Vi disponerer Skrabberudhytta, og det en flott plass, som sikkert de fleste raktingene kjenner til. For 2 uker siden så var jeg også heldig å sitte rett bort på skauen her, og så hadde jeg kamera oppe og satt egentlig da på revepost. Og så tror jeg reven kommer over jordet, jeg tror det reven jeg driver og filmer, og så gjør jeg klar børsa mi. Men så ingen rev da, det en ulv. Og det var en kjempeopplevelse, og den løper jo nesten I fanget mitt. Og... Jeg var sånn 99% sikker på at det var ulv da jeg så den. Men det har vært så mye historier om folk som har sett ulv og blitt dementert dagen etterpå. At det har vært tamhund da, men det her ble bekreftet av ulv. Og det har jeg på bånd, og det grådig moro. Så det sånn en gang I livet opplevelse. Hei! Hei!
Mange veldig flinke til å fôre. Og da det sånn så har du først begynt å fôre, så må du holde på til våren. Og da nytter det ikke å gi seg for tidlig når du ser, begynner å tine bortover, for da det vårknipa. Da det de mengene trenger mest. Men klart nå som den forholdsvis harde vinteren har begynt på november, og hvis det her fortsetter, så blir det tøft for rådyrene.